Det var lærlingen utfordrende, det er spennende. Du lærer noe nytt hver dag. Det er supert miljø og god lønn. Så det er veldig artig å være lærling. Kjøttskjæringa, det foregår fra mottak fra slakteriet. Så speiner vi ut slakta. Sorterer til hele deler til sorteringa. Så standardiserer vi sorteringene, dvs. Si at vi måler fett og kjøttprosent i sorteringene. Grunnen til at jeg valgte kjøttskjære var at jeg ble interessert i det som liten og var med på mye gjennom kjøttskjæring og sånn da jeg var mindre, og fikk jeg interessen av å prøve. Ja, det var spesielt møte med andre først, ja. Kjente ingen som var her, og så ble jeg tatt bort veldig bra. Da. Og åpne armer, for å si det sånn. Vi plukker ut lærlinger på forhånd og får lærlinger som vi mener er flinke. Stort sett så kjører vi gjennom lærlingene våre som får gode fagarbeidere av dem. Det er mye tøffere å være lærling og gå skole, for at her har du ikke frie timer, og du er nede kun i sommer hele tida. Stiller samme kravene til lærlinger som til vanlig ansatt. De følger det samme arbeidsreglementet som en vanlig ansatt gjør. I forhold til både det med oppmøte, det å være til stede, motivasjon og interesse. Etter jeg er ferdig med lærling som kjøttskjærer, skal jeg gå som slakter òg. Så jeg får to fagbrev på 3 år. Da skal jeg være både på slakting og kjøttskjæring. Det er et tøft yrke, men jeg har gått inn for det sjøl. Jeg må ikke stå og løpe ut.